Det visste ikke vi. Det så hyggelig. Takk. Skal dere feire? Vi skal feire nå. Nå skal vi feire. Ja. Takk for at du minnet oss på det. Ja, det var bra. Men 5 år, det jo en... Det 5 år, det. 5 år? Vi vet ikke det, men vi... Yes, det var jo... Ja, det kjempebra. Så bra. Har dere noen tips da, på folk å hjelpe folk på ekteskapet å vare? Ja, jeg er så ikke tenk så mye på det. Unngå sånne fallgruver som valentines, bryllupsdager og den type romantiske feiringer. For da tror jeg, jeg tror bare fallhøysen veldig stor. Folk har veldig høy forventninger og sånn. Vi feirer ingenting. Dere feirer kjærlighet til hjelp på samme dager? Vi feirer bursdager. Ja. Jeg kan feire, men jeg tror ikke vi sier ekstra at vi feirer kjærlighet. Man går ikke ut og spiser, og nå feirer vi kjærlighet. Du gjør det, du sier det. Jeg kan si det, men det kjempe. Ja.